Hvor hørte du den lyden fra? Der, der står den, der står den. Der står det en follow there. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn Fredrik, og i dag så tilbake med en ny video, og vi tilbake med et nytt spill som jeg superspent på å se på hvordan dere reagerer til det. Jeg hadde spillet her veldig, veldig lenge, eller veldig og veldig lenge. Jeg hadde en god stund jo. Men jeg har ikke lagt opp kanalen, men jeg ser da at Adexo lovde opp til gameplay av på kanalen sin, og det ble tatt ekstremt, ekstremt godt imot, så derfor er det samme. Jeg har jo spillet her også, jeg har spilt i noen timer, og jeg vil se på hvordan dere tar imot det spillet her, så det tror jeg kan bli kjempestilig. Det spillet her heter The Hunter, Call of the Wild. Det et jaktspill. Jeg kjøpte det egentlig bare på grunn av grafikken, for grafikken her jo helt sykt. Men ja, det et jaktspill. Så skal vi se, Track Animal Call, her har vi Follow There, som har en warning call. Nå sitter jeg på at jeg bare sprinter, tror jeg faktisk, det ikke meningen. Så vi får se om vi finner. Det ekstremt vanskelig faktisk å ta oss og drepe dyr i spillet her. Så nå hører vi en warning call. Så vi prøver å lokke den fram. De her lille flytta våre, skal du se. Når jeg først kjøpt spillet her, så ble jeg ekstremt hektet til det. Da tror jeg jeg har spilt kanskje 4 timer. Da har jeg kjøpt det. Oi. Her vet du, follow. Their footprints. Ok, så det en sånn lederhjort da. Men, skal vi se. Vi ser det ikke i fall her. Det jeg tenkte egentlig vi skal ta og gjøre er å dra til en åpen slatte. For der tror jeg det veldig stor sjanse for oss å finne et dyr. Eller en hjort eller sånn. Sånn som her for eksempel. Her tror jeg det veldig stor sjanse for oss å finne en hjort. Eller et dyr, eller whatsoever vi kan finne. Det finnes veldig mye forskjell her. Av dyr finnes både elg og bjørn og hjorta og hele pakka. Skal vi se om vi ser noe da? Hvis i alle fall her er et spill dere ønsker å ha mer på kanalen, så da gjerne å legge inn en kommentar i kommentarfeltet. For jeg er i alle fall superspent på å se på hvordan dere kommer til å ta imot spillet her. Men jeg skjønner ikke at nå springer jeg hele tiden, og det er ikke meningen at jeg skal springe. Jeg tror kanskje jeg togler etter den som får tatt noe å springe hele tiden. Der er nå springer jeg... Vet ikke, hva driver med det da? Skal vi se. Der ja. Skal vi se. Oi! Nå hørte vi noe. Hvor kom den lyden fra? Hvor hørte vi den lyden fra? Der! Der står den! Der står den! Der står det en follow there. Skal vi se om vi kan tracke den her nå. Der står den, vet du. Skal vi se om vi kan lokke den fram her. Lokke den til oss. Som sagt, dette er et spill som tar veldig mye tålmodighet til. Det er enklest å få tak i dyr på slettet som dette. Og derfor gjør jeg det på måten jeg gjør det på her nå. Og egentlig så bruker jeg å sikte på dette våpenet mitt også. Men det ser ut som forsvant, det jeg logget på. Eller ikke var der, kanskje jeg tok det av når jeg kjøpte ny ammunisjon til våpenet mine. Hvis jeg begynner å springe nå, eller går helt vanlig, så kommer masse naturlig til å springe vekk. For samt å være med, de høres så ekstremt bra godt, de her dyrene her, så nå ser den hitover. Muligens hører meg. Helt nederst hjørne så ser dere det at jeg har en liten volumknapp, og der ser, eller volumsymbol. Og det innebærer på hvor mye lyd jeg bruker. Han er fortsatt, han spiser fortsatt. Hvis jeg hadde sittet her nå, så kunne jeg skjøtte den egentlig. For det her er en greie avstand å skyte den fra, men det blir så tist hvis vi bommer. Jeg ønsker et clean shot, kunne vi bare drepe den. For hvis jeg skyter den en eller annen plass her nå, ikke i hodet eller hjertet, så blir den bare, da skadeskyter vi den. Det ser ikke ut som han der har så veldig superveg på seg, så han synes man er veldig, veldig glad i maten hans, yes. Eller maten å vinne. Veldig snart nå så har vi et skudd som vi kan ta og skytte. Skuddholdet vårt er veldig, veldig bra nå. Nå vet du, nå er vi klar for å skytte den. Nå er vi til lenge igjen, nå er vi veldig nærme dyret. Og det her synes jeg faktisk er begynner å bli ganske litt skummelt da, for jeg har ikke lyst til å miste den nede der. Får ganske mye penger for å skyte nå. Men der begynner jeg. Nå ser det som om han skal et eller annet. Der da. Nå har vi skuddholdet. Dette er den perfekte skuddlinja. Skal vi se om vi kan lokke den litt ned fremme hit da. Lokke den litt ned til meg. Det ser seg til litt vanskelig ut også. Han ville ikke vært på seg. Der ser han hitover. Der. Ja. Ja, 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 ja. Nå har han lagt seg ned, for nå skal han spise. Nå skal han spise hodet. Håper han ikke skjønner her. Der skjønner vi den, der skjønner vi den. Åh, vi tok igjen. Yes, vi tok igjen. Første skuddet. Nydelig.
Vart inte något skadeskudd på honom här, nej. För det är sån. Okej, men nu har han light, nu har han lys, vet du. För nu må jag lysa på den här. Ett skudd här lager väldigt mycket alltså. Det är helt sinnsigt hur mycket ljud det lager. Okej, då ska vi se hur vi träffar när vi träffar en. Okej, vi träffar en halsen, ja. Flesh middle neck gör vi 99% gör den. Så han här döva. Vi fick 963 kronor för den. Det är väldigt väldigt bra. Han male 78 kilo. Come on, very easy. Nydelig, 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 nydelig. Veldig, veldig fin skudd, vi traff en. Kjempebra. Han døva. Da var ett dyr ned. Skal vi ta og kjøpe kortet her også. Alle de her røde, eller røde og røde, alle de her er punktene her. Den som litt lille her nå, det da hvor vi har drept, eller hvor jeg hadde drept dyr. Her har jeg drept veldig mange dyr, kjører dere. Her også. Her i chatten så har jeg drept veldig masse dyr. Ikke så veldig mange rundt omkring i skogen. Men jeg har fått ekstremt vanskelig å ta dem også. Det er masse det er enklest for chatten. Her for eksempel, her tror jeg er skadeskudd noen, skutt noen. Så de kommer ikke så veldig ofte hit. Jeg vet ikke. Men vi kan ta og prøve å bevege oss oppover. Kan vi ta og gjøre? Place waypoint, så får vi bare ta og springe oppover dit. Får vi se om vi får øye på noen dyr eller noe, høre noen dyr. Der! Red Fox Warning Call. Oi, oi, oi. Når det kommer til ræva, så er de ekstremt, ekstremt vanskelig. De tror jeg på første plass i vanskeligste å ta her på spillet her. De så vanskelig. Jeg tror jeg har tatt én ræv. Og han var så utrolig vanskelig å ta av. Han var helt sykt på vanskelig å ta av den ræva nå. Men nå skal vi se om vi ser noen spor fra rævene og sånn. For jeg ser ikke så veldig, veldig godt her nå. Vi skulle ha hatt Night Vision, vet du. Der han, der han. Der er ræven. Der er ræven. Nå springer han. Nå springer han. Nå springer han. Nå springer han. Da er oppgaven vår så full at der. Jeg stod at den på 4 på Easy. Da er ikke... Var det ikke en Red Fox du sa? Eller var det bare en vanlig Fox? For jeg var den ekstremt rask også, så den utrolig liten. Så den særdeles vanskelig å ta. Der. Der er han. Der er han. Der er han. Der er han. Vi har den der. Så spennende. Så spennende. Skal vi se om han stopper da? Egentlig så bruker du det her mest på rådyr, vil jeg si. Men reven her tror jeg ikke kommer til å gi seg med første, og jeg tror jeg skal bort. Skal vi se, jeg skal prøve å stå da. Så går jeg bortover. Skal vi se om han begynner å sette opp tempo så fort vi kommer. Jeg kommer til å sette opp tempo med en gang vi nærmer oss, ikke? Vi ganske langt unna nå. Hvis han bare vil stoppe, så blir jeg veldig glad for det. Stopper ikke på noen av det... Nå lyder han. Med en gang jeg begynner å springe litt grann, ja, så skal vi se da. Nå springer jeg. Han er fortsatt. Der begynner jeg å springe. Skal jeg prøve å skyte den? Skal jeg prøve å skyte den? Jeg prøver å skyte den. Der prøver jeg å skyte den. Åh, jeg skjønner som jeg treffer en. Treffer han. Der springer han, springer han, springer han. Prøv å vente, prøv å vente. Prøv å vente. Ok, nå springer han, nå springer han. Jeg tror jeg treffer en. Jeg tror jeg treffer en. Der vet du, ok, han sprang med en i her. Nå må vi bruke lommelukta for å se på sporene. Det er bæsja jorden her, han bæsja han ute. Men den må se, jeg må truffe henne. Der treffer han, jeg treffer henne, herlig. Jeg treffer henne. Kjempebra. Flesh wound, ok, jeg treffer henne ganske bra faktisk også. Det er spennende litt lemme nå faktisk. Her er det blodet. Bled Riddick på medium, ok. På medium. Hvor må vi springe henne for å... Finn igjen. Der ja, ok, vi er den her, vi er den her, vi er den her. Veien her. Der vet du, der sporer han, yes. Her er litt blod. Der ja, vet du, her har vi han. Her har vi raven, så shit. Confirm trophy. Nydelig, vi traff henne i... Traff... What? Traff henne i halen? Eller traff henne i... What? Traff henne i halen? Det ser ut som om vi traff henne i halen. Han kunne ikke døve av å traffe henne i halen, vel? Nei, jeg tror med litt sånn her, altså, om du truffer henne rett under en plass. Jeg vet ikke, men ja, ok, det er litt rart, men vi har fått dratt den 1041. Den var på Easy. Dette var bare en Red Fox. Jeg var sikker på at den var vanskeligere, den var større. Den var lengre. Eller den var vanskeligere.
Men det, I alle fall, superspennende. Det, jeg tror jeg aldri har drept så mange dyr, eller to dyr på et kvarter, det tror jeg ikke jeg. Nå har jeg spilt spillet her I mange timer også, så jeg har litt mer erfaring enn jeg hadde første gang jeg spilt spillet. For du må jo bli ganske vant til det hele pakket der. Men I alle fall, hvis du likte dagens video, så ta gjerne og klikk igjen en tommel opp. Beklager som kom for sent, men bedre sent enn aldri, ikke sant? Ta gjerne å legge en kommentar I kommentarfeltet, og ta gjerne å abonner på kanalen min hvis du ikke har hørt det før. Så ta med å følge meg på sosiale medier. Vi linker I beskrivelsen, så snakkes vi I morgen med en ny video, ok? Ha bra!